Alexander Rybak mener selv å ha funnet sin store kjærlighet i Julie Gårdud Holm. Og da trenger man den ultimate kjærlighetsgave. Den spilte han inn på Rådås. Yes. I see you. One minute. Really? Damer i alle aldre kretser rundt Melodi Grand Prix-stjernen og fiolinisten Rybak på Rådås. Men han føler seg likevel alene. For kjæresten Julie er hjemme i Norge. Er det ekte kjærlighet? Ja. Ja, absolutt. Kjærligheten min er så ekte som man kan få det. Man kan si at før så var jeg mer på det å investere i meg selv. Mens nå synes jeg det er veldig deilig å investere i en jeg er glad i. Rybak har en mission med Rådås-reisen. Han har nemlig laget en kjærlighetssang til Julie. Og nå lager han en kjærlighetsvideo. Dette her er ikke så mye en jobb som en gave til jente jeg forelsker i. Da. Jeg er mye mer sikker på meg selv. Når jeg vet at dette her er i kjærlighetens tegn, så er jeg bare mer sikker på meg selv når jeg synger i dette kameraet. Når jeg vet at bak der er Julie et sted. Da. Det høres rart ut, men det er sånn det er. En og en halv måned senere er det premiere på Rybaks show Entertainer i Larvik. Og en spent Julie sitter i salen. Neste sangen vi skal gjøre, den er helt ny. Og den har jeg laget til min kjæreste. Alexander skal levere sin musikalske kjærlighetsgave. Etter showet besvarer Julie gaven med en hyllest til Alexanders show. Det er veldig gøy. Det er, si at det er det beste showet du har sett. Det er det beste showet jeg har sett. Absolutt. Ja. Du skryter mye av han. Ja, det må jeg jo gjøre. Han er jo så flink. Jeg står jo bak henne. Så han står der. Og så skryter han mye av deg. Ja, det er veldig hyggelig. Det vet jeg at han er. Han er veldig flink på å gi komplimenter. Hele tiden. What I'm gonna do.